Ja, jeg kan ta den. Jeg gjør ikke noe mer egentlig. Nei, da ser vi her hvis du mangler snø, det har smeltet bort eller har kommet snø, så ligger snø, så kan du enten bare feie bort det hvis det er nok i bånd, eller kompromere snøen i sporene, så den fester seg litt og blir litt hardere. Og så er det bare å dra malen, så skal vi nå i teorien få et perfekt spor. Og det er da den malen her, bare en 2-4 med et par små fine klosser på. Da er det nesten perfekt. Hadde dette nå fått fryse i, så hadde det fått ordentlig fine isspor.